jeg ikke har den dagen for 12 minutter og tenker, greit, da kan du legge opp et plan hvor du kanskje løper en kjapp runde, hvis du er på Strava for eksempel. Sånn at du kan gjøre en sånn øvelse, du bare løper og koser deg, og så løper du en frisk runde. Ok, så er det oppdraget. Eller du gjør som jeg aller helst vil at jeg skal gjøre, er å løpe disse 12 minutterne. Så langt det lar seg gjøre. På 12 minutter. Litt for deg, men spennende. Vi teller antall hele runder, og disse kvarte, der disse flaggborgene står. Det er fint kvarte. Kommer du inn der, så har du spist en kvart. Er du en meter unna? Sorry. Her er Jan inne! Å, herregud. Det var hundekletta. Det er punktet, det er stor. Liten bris. Nå dråper på nesa. Altså, mer optimale forhold enn dette her, får vi ikke. Det er helt Cooper-test. Det er å løpe så langt kroppen tar deg, og hodet, på 12 minutter. Vi har tatt bort snegler, svarte, brune, og de med hus på. Knust omelett. Og vi har tatt bort litt kvist og kast, og vi har raket og gjort klart. Temperaturen er helt nydelig, 16-17 grader. Antydning til duskregn, her jeg står. Hvor er regnbuen? Regner bitte litt grann. Så nå får vi se da. Det er rekkevidden som vi jobber med her. Den. 9 minutter er løpt! 9.24. Kom an, Sigrid! Våge bitte litt ekstra. Lite knepp, to knepp. Godt trener! Straks 10 minutter! Alian Elisabeth! Yes! Velg hva du vil gjøre! Alian, så trull! Ja, da, Kari Eger, kom i mål!